Vrange masker baksiden av de rette maskene. Så når du strikker en rett maske, så vil den være vrang på baksiden. Når du strikker en vrang maske, så vil den være rett på baksiden. Her kan du se forskjellen. Her er det bare rette masker. Her er det bare vrange masker. En vrang maske strikker du ved å ha tråden på forsiden av arbeidet. Så stikker du den høyre pinnen inn fra baksiden. Inn fra høyre side. Tar et kast på pinnen og trekker tråden med deg tilbake. Slipp av den masken du hadde på venstre pinne. Da har du strikket en vrang maske. Gjør vi det en gang til. Legg tråden på forsiden av pinnen. Stikk høyre pinne inn fra baksiden. Og inn fra høyre side sånn. Ta et kast på pinnen. Trykk tråden med deg tilbake. Og slipp av masken fra venstre pinne. Tråden foran. Inn fra høyre side bak tråden. Et kast. Slipp av masken. Og vi fortsetter. Høyre pinne inn fra høyre side. Tar et kast. Trekker tråden med deg tilbake. Slipper av masken. Så bare fortsetter du sånn. Hele veien til den andre siden.